Jeg må innrømme at jeg spisset ørene da jeg hørte statsråd Aasrud si om personvern at det var viktig. Det var jo en gledelig uttalelse, særlig på en dag som denne. Og så gikk hun raskt over til bevilgningsnivå for Datatilsynet. Da tror jeg skal bruke det som et eksempel på at denne rødgrønne regjeringen har fått det for seg at bare man bevilger penger til et formål, og til og med et godt formål, så liksom interesse og hensynene bak ivaretatt. Det ser vi også når det gjelder næringsutvikling, Innovasjon Norge og så videre. Man tror at bare man har skuffet frem noen penger fra skattebetalere og omfordelt, så skjer det vekst og velstand i landet. For å bli Datatilsynseksempelet, så må jeg si at det er kanskje enda viktigere å lytte til hva Datatilsynet faktisk anbefaler regjeringen å gjøre i sak etter sak. Det er ikke bevilgningsnivået der, selv om de sikkert også kunne ønske seg en noe større ressursramme for å gjøre tilsynsdelen enda bedre og mer omfattende. Når det da gjelder regjeringens egen datasikkerhet, som kanskje også er en dag man kan reflektere nærmere over dette, så jo igjen dette initiativet som nå tas, det skjer i ettertid. Regjeringen løper etter utviklingen. De løper etter for å tette huller. Og det man kan si om regjeringens datasikkerhet jo at den hendelsesbasert, for ikke å si ulykkesbasert. Det betyr at man da ikke har en proaktiv holdning, ikke gjør sårbarhetsanalyser skikkelig, ikke gjør hjemmeleksene ordentlig til å se hvor det kan være farlig. En del talere har oppholdt seg ved Høyres ønske om å nedbygge de regionale næringsmidlene til fordel for rent lokale prosjekter som har et mye nærmere forbindelse til lokale forhold og lokalt næringsliv, og at man også totalt sett har overført 800 millioner til det som viktig for næringslivet, ikke minst i distriktene, nemlig veier. Vi ser igjen en forskjellig tilnærming, der Høyre ønsker at det private næringsliv, basert på ideer, markeder og kunder, får frem varene sine til tiden og uten tidsspille. Det skaper varig vekst og velstand i hele landet. Mens den rødgrønne tilnærmingen, det å tro at vi skaper vekst og innovasjon ved å styrke overføringer på statsbudsjettet. Og så det jo på dette området også ganske påfallende å se at de områdene som staten burde styre mest, i hvert fall ha en oppfatning om, nemlig offentlig sektor, der uteblir initiativene. Denne rødgrønne regjeringen lar seg, når det gjelder effektivisering innenfor offentlig sektor, karakterisere ved 2 stikkord, nemlig byråkratisering og stagnasjon. Det virker også som man helt har gitt opp å se på kommunestrukturen i lys av at bilen oppfunnet, og at bredbånd kommet til landet, og at vi ellers har rådd over telefon i ganske lang tid. Det å overlate fullstendig til kommunene selv å finne veien, uten en gang å vurdere effektive stimuleringstiltak, det betyr at man i grunnen har abdisert også fra dette området når det gjelder å få frem mekanismer for at vi bruker skattebetalernes midler på en bedre måte. For å oppsummere så kan vi si at den rødgrønne regjeringen består av 3 partier som har litt forskjellig vektlegging når det gjelder effektivisering og modernisering av staten. SV kan ikke, Senterpartiet vil ikke, og Arbeiderpartiet tør ikke. Det en uheldig kombinasjon, president. Jeg har også lyst til å be kommentert mer inngående fra kommunalministeren, som ikke har funnet debatten så interessant at hun her akkurat i salen nå. Men hvis det via muntlig overlevering kan bli informert til henne, så ønsker jeg også en nærmere kommentar av den voldsomme gjeldsoppbyggingen som skjer i kommunene, og ikke minst udetonerte pensjonsbomber. Tiden tillater ikke å gå i detalj om dette, men ikke minst regnskapsføringen gir bekymring for at man ikke har de reelle størrelsene på bordet, slik at våre
kolleger i det enkelte kommunestyret kan gjøre tiltak i tide som gjør at man ikke senere må bruke hardhendte metoder for å tilpasse de rådende ressurser til de oppgavene som ikke minst denne sal her pålegger kommunene.